Karsten, hvordan står det til med skikunnskapene selv? Er du god på langrenn og alpint, eller? Jeg fra Kongsberg, så jeg husker mine aller første da alpinski var et par kneisel, 1,40 lange. Det sant det? De fikk jeg da jeg var 6 år. Og for 2 år siden, etter å ha vært litt, sånn, litt velinspirert av hvor lett det så ut å gå Tour de Ski, kjøpte jeg meg skøyteski. Ja. De fete, altså de sånn det typisk sånn litt 40-årskrise variant litt for dyre ski på en eller annen sportsbutikk og ble hektet på skøyting. Så jeg skøyter så ofte jeg kan når det snø da. Så jeg har jeg jeg god på det, men jeg ble lært av Pål Gunnar Mikkelsplass til å gå mer riktig på skøyteski og etter det så har det vært enda morsommere å gå langrenn. Ja, men du når med skal vi danse, så det klart at du dobbeltdanser og sikkert enkelt for deg å ta det. Det burde ligge naturlig for en dansemester. Veldig, veldig naturlig. Altså, jeg kjente med en gang. Dette har jeg gjort før. Oi, oi, oi. Men det jo lett å gå opp seg noen skader da. Har du fått noen strekk eller andre skader i skibakken eller? Du, det eneste jeg får skader er fotball og håndball. Aldri på ski. Ja, nesten. Ja, jo, jeg har tatt kne en gang på ski, men det lenge siden. Men, var det styggeste skader du hatt i fotball og håndball da? Styggeste? Åpen beinbrudd, 9 dager på sykehus, og fortsatt en bolt i beinet herfra ned, som 30 cm lang. Det når jeg sier var ganske... Husker jeg brekker da beinet, og så kommer jeg til, for jeg var midt i en salto, så ser jeg ned på beinet mitt, så står beinet sånn, og pipa står ut. Det var vondt, altså. Det var, jeg husker, 14. oktober 1991. Du passer det best i studio, altså. Hva var da foranledningen? Var det takling, eller? Det litt flaut, da. Men hør nå, jeg brekker altså bein i en fotballkamp, og så spiller jeg videre. Så etterpå så hovner beinet mitt opp, så jeg får beskjed om å dra på legevakta. Vi tar bildet av beinet, sier at du har blokket beinet, vi må operere, for det har på en måte grodd feil. Ok, så da borer et høl inn i margen min, og da kan du kan ikke gjøre noe fysisk med beinet, men så etter 14 dager så følte jeg at det her var jo ganske enkelt. Ja. Så hadde vi da, jeg gikk på videregående, så hadde vi gym på skolen, hvor det var sånn trampett, med sånn tjukkass, vet du. Ja. Så de andre hoppet og tok salto, tenkte jeg, det kan jeg gjøre også. Det jeg da treffer trampetten, så brekker beinet mitt, tvers av. Så derfor så tar jeg salto og går rundt, og så ser jeg da at beinet står i 90 grader. Hvor lenge var du satt ut av spill? Da spilte jeg ikke fotball på 4 år. Så hadde blitt sinnssykt god uten den her, altså. Det var jo Eintracht Frankfurt og Bayern München, det var ikke måte. Du også, ja. Du også, altså. Har du hoppet salto siden? Ja, nei. Det har jeg ikke gjort. Nei, jeg har ikke tørt.